Ok, men vi fant byen ganske kjapt da. Så det er jo fint. Men jeg skulle ha hatt en flint. Det er så mye å spørre om. Jeg kan prøve å gå... Oh my god, her har jeg masse blomster. Kanskje de har flint i farmhouset? Åja, nei, vi kan ikke gå inn der. Ja, koselige blomster. Jeg er litt redd for at liksom... kommer de til å bli liksom noen sånn monster eller noe etter hvert? Usikker. Vi får se. Her har de også farma. Hei, hei. Hva skjer hvis jeg liksom bare... plukker meg? Jeg bør kanskje ikke. Jeg mistenker at det er ikke lurt. Jeg tar også fram våpen i tilfelle jeg møter på noe. Vil du se om det lå noe her? Ok, jeg trodde det var en griserumpe. Men det var... En hund av noe slag. Jeg tror... Kan vi flippe den der? Kanskje hvis vi spiser snegger? Jeg vet ikke helt. Sanitiden min ble ikke bedre av det i alle fall. Men det ble ikke en sånn superdårlig. Så går vi bra. For jeg tror ikke jeg så noen plass jeg kunne kjøpe flint. Så vet ikke, kanskje jeg må kjøpe... Jeg så ikke noen plass jeg kunne kjøpe verktøy heller. Det kan hende at jeg bare har misset det. Det er godt mulig. Need stuff for belly. Ja, jeg vet. Jeg vet, jeg skjønner. Men, vi har noe da. Vi overlever liksom, men det blir greit med litt mer. La oss bare følge kysten tilbake. Vi kan jo så kjøpe oss noe mat. Oh, der er den. Hva det var? Radish. Det er... Ikke rødbøtter, men reddik, er det ikke det? Der er denne bildet, den tror jeg skal unngå. For den virker i alle fall litt aggressiv, men jeg vet ikke helt. Sånn ja, angrip bildet i stedet, det er bra. Angrip kraner, spis! Åh, de ser jo litt søt ut da. Tingen er at hvis vi prøver å gjøre det på den, så blir vi egentlig bare spist. Ok, de slukker så hardt. Oh shit! Han gravde seg ned! Ok, la oss spring ifra hunden. Dette er liksom takken vi fikk for at vi hjelper han. Det er sånn her, ja takk for at du redder meg nå. Nå skal jeg spise deg. Og det er jo kjekt. Veldig, veldig kjekt. Tea tree? Let them sleep. De søver vel kanskje nå når det er natt, ja. Vi har allerede 8 bæsj da. Og 4 penger. Hvis det er noe på andre siden her. Jeg vet ikke helt hva det der oppe vi var, nei. Vi har ikke vært der. Her er det aloe vera, tror jeg. De er veldig kjekt. Da kan vi spise den. Her er den påfølgeren. Og bildet borti. Prøv å se hva de gjør. Jeg tror de bare slåss med kraner. Fire stick is out. Jeg var her vi spawnet, ikke? Jo.
Vi har fått utforska en del, faktisk. Jeg vil tilbake til den byen, for jeg mistenker at det kanskje dit vi må få tak i flint. For jeg har ikke sett noe annet plass, liksom. Jeg har ikke sett den eneste flint på bakken eller noe sånt. Det eneste vi har en manchette. Den lå der vi spåna. Akkurat som er for så vidt ganske greit, men ja. Jeg vet ikke, det sto at det her var vanskeligere enn vanlig Don't Starve. Det er jo mindre ressurser, selvfølgelig. Fordi at vi har jo ikke funnet flint, og derfor har vi ikke noe tre. Men jeg vet ikke hva annet de liksom har lagt til. For vi har jo deres shanty shack som vi kan gå inn i, og så vet jeg at det var... Det var en hula vi har gått forbi. Den tror jeg vi skulle ha gått inn i også. Den virker i alle fall interessant. Der er den bæsj. Gi meg peng. Ja, tusen takk. Så snilt av deg. Vel, de bør egentlig betale meg med tanke på at jeg plukker opp bæsjen deres, da. For de gjør det tydeligvis ikke selv. Men det her er jo litt sånne finere griser, da. Så de kanskje ikke har lyst til å gjøre sånn her! Pig and Piglets General Store. Her vet dere. Ok, så han bytter ut, så det blir en ny ting for hver gang. Jeg skjønner. Spade vet ikke om jeg har bruk for nett. Vi har ikke råd til det uansett. For at nå kan vi ordne øks, så vi får tre. Vi kunne kjøpt noe stein. Men det er liksom en oink for hver. Hvis jeg har dem noe billig her da. Fem oink. Skal vi prøve å kjøpe en... Nei, vi har ikke råd til en spade, faktisk. Tingen er at jeg trenger noe for å kunne... bygge meg en slags base. Da trenger jeg både stein og tre. Nå kan vi jo få tak i tre, da. Tusen takk! Da fikk jeg faktisk råd til en spade. Vet, skal vi kjøpe en spade? For da kan det hende at han bytter det ut med mer flint. Nei. Ok, greit. Jeg hadde et håp. Jeg tror vi må gå herifra, fordi at vi skulle kanskje heller ha brukt pengene våre på mat, når jeg tenker meg om. Men vi får se. For vi er ganske sulten. Kanskje det her var litt vanskeligere enn jeg tenkte. Vi får se. Skal vi prøve å hogge ned tre? Jeg håper han ikke blir veldig leise til å hogge ned tre. Seedpod. Ok, så vi kan i det minste spise frø fra tre. Så det er jo greit. Sånn, vi bare plukker opp den nå, for at da... Oh my god, sanityen min begynner å bli litt dårlig også. Går den ned? Ok. Sanityen min går ned når jeg ødelegger tre. Og når jeg graver opp stumpa også. Ok, la oss ikke hogge ned mer tre. Det kan bli en utfordring. Jeg skal bare springe og se om jeg finner noe mat nå, tenker jeg. For vi har ikke en pickaxe. Det skulle vi også ha hatt. Men først og fremst trenger vi noe mat. Så jeg tror vi bare stekker vei her borti. Her er det noe... Åja, det er tre. Det er blåen der.
Vi færer litt her borti og ser, og så kan vi eventuelt stekke nede der. Og mest sannsynlig blir vi drept der nede. Kjenner jeg det spillet her rett? Åh, det små ekorn! Oh my god. Stakkars små. Det er ikke snilt. Her er aloe vera. Det kan vi ete. Ha dere vekk! Dere er så slitsomme. Ok, det her... jeg tror... Hvis det ikke fortsetter nedover her da, selvfølgelig. Men det virker som at det vekst ganske mye aloe vera i det bioma her i alle fall. Det er jo bra. Lightball is sleeping. Åh, jeg sola, ja. Her er det jungel borti. Jeg vet ikke om jeg har løst inn dit. Han har lagt seg søv, det er jo greit. Han driver å dytte på han. Oh my god. De want stuff. Greet leafy. Ok. Oh, han er nok slem, den planten her. Oh, dere ser han er. Oh! Nei, ok. Jeg tenkte... Kan de faktisk gå? Det så ut som om de har rørt på seg. De hopper faktisk rundt. Ok, la oss... gå bort ifra dem. Fordi... De virker ganske skummel. Asparagus? Ok. Har vi... Jo da, vi har. Så vi berger oss. De her skal vi se. Ok. Så de blir ikke lei seg av å plukke opp sånne planter da. Men blomster og tre. Ok, det kan bli en utfordring. Jeg tror også grisene blir sur hvis du færer farmen deres og plukker opp. Ikke 100% sikker, men jeg mistenker det. De er våken ennå. Tullått. Ok, vi har masse mat nå da. Vet ikke om sanityen vår... det var ikke det jeg skulle gjøre da. Bedre til å plant. Så ut som det har vært litt... Litt grønnere her. Om jeg så rett. Men... multitasking. Det er slitsomt. Ok, vi har litt mat på deg. Kan du ta det på tettet? Å, han følger med meg nå. Jeg prøver å tenne på den. Jeg vurderer nesten å gjøre det. Og så er det ennå følge etter meg. Det var kanskje ikke så snilt, men... han følte etter meg. Uff. Ok, vi trenger noe fire stick her. Vi er trygge her. Stanho! Edmund, god dag. Har dere det fint her? Åh. Det er ganske koselig, den lille byen, da. Jeg liker den. Bæsj. Gi meg peng. Ser enda en bæsj. Tusen takk. Arabella. Han blir å gi meg peng nå. Jeg så ikke om det var dem. Hvem av dem det var? Agnes, tusen takk! Se, her er det en bæsj. Agnes, kom igjen. Tusen takk. Ok, vi... Må spise nå. Sånn. Vi skulle ha hatt virkelig en pickaxe. Vi tjener gode penger på å plukke bæsj, da. Så det er jo bra. Skal vi se... Hvor var det de hadde den der... General Store? Mineral Exchange?
my god. Buy 10 piece oink. Gold nugget. Kull, stein. Oh, han har flint. Too much stuff. Kan vi gi han rot? Kan leie det på gulvet her. Ups. Ser ikke så bra ut, men ja. Skal vi kjøpe stein? Fordi at jeg har ikke sett så mye stein rundt omkring. Men vi kunne også ha hatt bruk for en gold nugget, fordi at da har vi kunnet ordne en science-maskin. Og det tror jeg er veldig, veldig greit. Treasure hunting! Oh my god! Men vi skulle også ha hatt mer stein da. For da har vi fått en fire pit, og det kan være greit å ha. For i byen her så er det jo lys og sånn. Men vi skulle ha en fire pit som var, hvis vi ser på kartet da. Sånn her borti, tenker jeg. Sånn parselig område. For da har vi nært den der, og så er vi nært... det var en ting til her oppe. Er det også en hule? I stedet for at vi skal springe helt ned hit, hva er gang? Sant? Jeg sier sant som at dere kan svare meg, men det kan dere ikke. Eller dere kan svare meg i kommentarfeltet. Den der er litt redd for ennå. Så jeg vet ikke om jeg vil. Jeg har liksom ikke lyst til å dø. Jeg synes det her er... Kill, kill, kill! Osh! Flying claws! Ok, de følger etter meg. Jeg er jo litt redd. Vidar må angripe. Oh shit! Jeg er litt redd, men jeg tror det gikk bra. Droppa dem noe her borte. Pigskin. We have relics. Ok. Vel, det var skummelt. Too much stuff. Uff da. La oss spise den. Vi går fort gjennom maten vår. Jeg tror vi tar og fer og kjøper stein. Tenkte å se hvis vi finner tilbake, men den var faktisk her. Han har akkurat nok stein. Tror om butikken hans blir tom lenge da. Sånn. Søren, vi skulle ha virkelig hatt en gull. Men hvis vi får til et bål, så kan vi ordne mat. Og egentlig bør vi ha et bål ganske nært her også. For jeg tror vi bør henge ganske mye rundt her, med tanke på at vi får penger av å plukke bæsj. Noe som er genialt. Jeg tror jeg elsker det spillet her. Jeg tror jeg må ta og spille her mye mer enn det jeg har gjort. Jeg vet ikke hvor lenge jeg har spilt inn nå, men... Takk. Palmerston. Palmerston. Jeg vet ikke helt.